Ser ut like shit. Ok, krøllene er faktisk fortsatt litt der. Ok, i dag så er det mandag 16. desember. Og i dag har vi litt på agendaen som jeg gleder meg til. Vi skal først stå opp, nummer 1. Klokka er 12, nei, fuck, den er 12:30. Jeg har ligget i senga nå siden 11. Jeg har jo ligget i senga hele natta. Hva faen? Jeg sto opp sånn 10:30. Og så har jeg bare ligget i senga og trøya. Hva er så deilig, vet du? Jeg kan stå opp når jeg vil. Og så skal vi da spise frokost, og så skal vi filme, som jeg gleder meg til. Og da vet jeg allerede to videoer jeg skal filme, så det blir gøy. Jeg gleder meg, fordi da kan jeg ha krøller i videoen. Det er sånne små ting jeg bryr meg om, som er sånn. Og så har jeg en viktig ting som dere må kommentere på under, og jeg bare sier det allerede nå. Ok, så den uka her, en eller annen dag, så skal Sandre og jeg filme, Randulle og jeg filme. Og vi trenger hjelp til hva vi skal filme. Ikke komme sånn der pornfilm og kyssevideo, sånn. Altså, seriøse forslag, sånn. Hva er det vi skal filme for noen video? Q&A kommer ikke på noe annet enn det, liksom. Så vær så snill, hjelp oss med det. I natt så gikk mensensmertene litt bedre, så det er som regel verst første og andre dagen jeg har mens. Det er ikke hyggelig. Magen min rumler. Fordi i går så spiste jeg bare ett måltid. Det er helt sykt. Jeg var så kvalm at jeg fikk bare i meg ett måltid, og det var fra Max Burger, liksom. Ok, men let's go in the dusch, and then come on with our day. Jeg har redigert noen greier til programmesen som kom i går. Og så har jeg betalt noen greier til banken. Her har jeg tenkt til å lage meg frokost. Og så etter det gjør meg klart å filme. Jeg er ikke helt våken av meg, men jeg får gå. Du skal gå. Bilen min er snudd igjen. Se på det der. Der er den. Den røde der. Helt alene. Hjelp. Det der er det morsomste jeg har sett. Sånn der. Åh, så koselig. Er det noe brev til meg? Er det noe brev til meg? Jeg skal følge om det er noe brev til meg. Ja, og jeg ser hvor de regningene kommer fra, for å si det sånn. Søren. Jeg har i hvert fall to videoer som jeg skal filme. I hvert fall var den. Så jeg bare speeder opp at jeg sminker meg nå. Fordi it's freaking boring to look at. Jeg har sminket meg foran dere 100 ganger. Nå har jeg nettopp filmet to videoer. Hvor er jeg? Og nå hadde jeg tenkt å begynne å redigere på det. Faen meg som noe som krasjer i bilen min der nå. Jeg ser deg, jeg ser deg, ser deg. Jeg ser alt du gjør.
Litt fargeforskjell, men det driter vi. Fader. I hvert fall, nå skal jeg sette meg ned og redigere disse to filmene, i hvert fall begynne på en av dem, sånn at jeg får gjort det klare til å bare legges ut i romhjula og sånn, sånn at jeg kan være med familie da og ikke trenger å stresse med det. Og det er så sinnssykt deilig å bare få filmet og bare redigert og ha, altså planlegge, det er så sinnssykt digg. Det er liksom sånn, where have you been, Oma? Til min motivasjon. Da tenker jeg bare gjør det. Klokka er 3, så jeg har fått ganske mye ut av dagen hittil. Jeg skal til Re etterpå bakke pepperkaker. Jeg gleder meg sykt. Jeg har ikke bakt pepperkaker i år, obviously. Jeg skal bakke pepperkaker, redigere frem til det, og så spise middag hjemme. Og det blir sinnssykt koselig. Jeg gleder meg. Det gikk veldig fort. Da er jeg klar til å dra til Re. Jeg gleder meg sykt til å lage pepperkaker, og da skal jeg spise middag hos mamma og pappa også. Nå har jeg redigert den ene videoen jeg filmet. Jeg har klippt den ferdig, så det gjenstår bare sånn gaming inn av ting og memes, og liksom redigere det morsomt. Legge inn musikk, sånn type ting, tekst og sånn. Jeg er sykt fornøyd, både med lyden, lyset og egentlig alt, så jeg er kjempefornøyd. Kjempefornøyd, jeg elsker meg selv akkurat nå. Nå skal jeg bare skru av alle lys, fordi det er unødvendig å bruke mer strøm når jeg ikke er hjemme. Bare går i okse, jeg orker ikke noe. Det er veldig mange som spør hvor den grå jakka mi er fra. Den er fra Nelly, og jeg viser den i de ene vloggmessene. Er det koteletter? Ja. Ja, tuller du? Jeg elsker, oi, jeg elsker koteletter. Dette er godt. Åh, det smager. Hei, nå er det bare baby. Er det baby min? Er det baby min? Er det baby min? Er det sovner da? Ja, mamma sovner da. Findus. Oi, hei du. Hva er det? Fine bitte minke, du er så fint! Jaha! Så fint du også! Åh, du må ikke ha så mye mjøl, Amalie! Uff, ta det vekk! Ser du da, jeg kan tilbake? Hæ? Ser du da, jeg kan tilbake, ja? Ja, men du kan ikke ta så mye mjøl! Du skal jo bare ha litt mjøl, så ikke det setter seg fast i... Jeg har bare hjelp til å lage pepperkakker i dag. Ja. Alt om egg pepperkakke. Blir det lov til deg? Don't take too much meal, because I've got trouble. Then, make sure your brother isn't here, so you can eat all this day before he comes. Har du kjapt bra til å ha Silva, eller? Ja da. Jeg spiller bare Fortnite. Then when you have taken out all the forms, you just take this die that wasn't in the form, and then you just take it out. Then you're left with all these beautiful forms and pictures and everything like heaven. Fun fact, jeg er ikke så veldig glad i pepperkake. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal med de her. Det er bare greia med å lage dem som er tradisjon. Alt annet gir faen. Eller, jeg er ikke faen, men jeg bare liker det ikke. Well, look at it. Pepperkakedeien her er ikke noe bra. Den er bare ikke bra. Den er bare ikke noe bra. Nei, du får begynne å lave pepperkakedeien selv. Bakt masse pepperkaker hjemme i det, og nå er jeg veldig lite strøm på kamera, så nå skal jeg hjem. Så vi snakkes når det er strøm. Da greier jeg fader ikke å fokusere engang. Ja, snakkes!